og velkommen tilbake til min kanal. Jeg er her igjen, og hvis du er ny på kanalen her, subscribe. Sett på bjella og like videoen. Jeg snakker ikke så kjempehøyt nå, fordi mamma sover. Sist gang jeg filmet, eller dette er sånn try-on-haul type greier. Sist gang jeg filmet, så, eller filmet sånn video, så var det gutteklær. Nå er det et par gutteklær som også jenter kan bruke. Og så er det mest jenteklær som jeg ikke aner om passer meg. Så det blir en stor utfordring. Og jeg driver med behandlingsuke nå. Så jeg er dødssliten, men likevel så unbokser jeg som dere ønsket. Og jeg hentet den for et par dager siden, så det betyr da at jeg gjør det. Så jeg tenker at vi setter i gang og åpner den. Se om jeg får vise hva som er oppi. Da jeg åpner, så tar jeg der. Åja, forresten har du oppdaget at jeg har en ny intro. Eller, før så var det Cola, spons meg! Men siden at jeg prøver å slutte cola, så er det mye bedre. Spikes, spons meg! Yes. Rett og slett, jeg har... Jeg har full energi! Spikes! Spons meg! Her er den, og den er åpnet. Se hva som er oppi. Hva har vi kjøpt her da? Kjøpt vann dette her. T-skjorte, type greier. T-skjorte, genser, genser. Og ja, jeg har kjøpt på Junkyard. Første gang jeg kjøpt på Junkyard. Grunnen til at jeg ikke har kjøpt før er fordi at det er så små størrelser. Men siden at jeg har prosjekt at jeg går ned i vekt, så tenker jeg hvorfor ikke. Genser, så ja. Buksetil! Vet ikke hva! Genser eller bukse? Vet ikke hva! Så har vi t-skjortet type greier, tror jeg. T-skjortet type greier, tror jeg. Jeg trodde ikke at det blir så mye. Bukse, tror jeg. Og genser. Skal vi se, skal vi se, skal vi se, skal vi se. Hva skal vi prøve først? Vi må putte alt oppi, og så prøver vi evet igjen. Så skal du besette i gang. Ok, da får vi tenke at det skal bli overraskelse på hva jeg må ta på først. Ta-da! Det var faktisk veldig fint, men jeg visste ikke noe skrift her. Så det var denne. Det var kule farger. På. Det var ikke så veldig tynn som jeg trodde. Jeg har fortsatt litt sånn trangen ut magen. Men det går bra. Så da prøver vi, oi, neste plagg. Den her var sykt digg, den kan jeg ha over en t-skjorte. Og så er det sånn der greier bak. Jeg vet ikke om det synes, men som ingen type greier. Og den var stor, med hals. Her. Åh, den var så deilig. Jeg skal prøve å finne linken til alle klærne, men jeg lover ingenting, som sagt. Jeg skal prøve å finne link til alle klærne som jeg har kjøpt her. Så den her, åh, den her var så god. Jeg har ikke lyst til å vaske den engang. Åh, den her kan du bruke mye på vinteren. Den er hals, og så er den stor. Og så, åh. Den var så god. Så munnbind. Åh, den var så god. Og så er den så myk. Ja, jeg har mye energi. Så myk inni. Denne skal jeg vaske etterpå, ass. Det var sånn dressjakke, blir det høyt vel. Skikkelig stilig. Jeg har kjøpt på sånn lenge. Dette var jævlig deilig. Så det sånn skulder opp sånn. Skikkelig dame. Det var veldig fin. Den likte jeg veldig godt. Og den var veldig stor også, faktisk. Og så tar vi neste plagg. Jeg vet ikke om jeg tar stortene riktig, men det var dritdeilig.
Og han skal komme til å bruke så mye til sommeren. Jeg tror jeg må kjøpe mer crap and drinker, da. Jeg måtte ta disse her. Inni her, så utvendig den. Inni her, utvendig. Og så bare knytte jeg bak, fordi at jeg skjønner ikke hva han skal gjøre med munnen. Men herregud, jeg digger det! Altså! Det er så gutt! Ja! Og da tar jeg en sandtrekk som er veldig gjennomsiktig, så jeg er veldig glad for at jeg har svart opp under, så jeg synes ikke at det er så veldig mye gjennomsiktig nå. Hvis jeg ikke hadde brukt på bjørn, men det gjør ikke så. Vi bare kjører nesten. Den var faktisk virkelig fin. Altså, den er så kort. Ok, det synes jeg ikke. Jeg klarer ikke å vise. Jeg klarer ikke å vise fordi at jeg har svart t-skjortunder, men... Den var veldig fin. Den var også veldig fin å bruke til sommeren. Ja. Jep. Og så gjør vi det en gang til. Den var så veldig bak her, og den var veldig trang, så den kommer til å vokse i, om det betyr. Sånn at jeg har prosjektet å gå ned i vekt. Det som irriterer meg sånn her, først er den veldig trang. Og for det andre, er disse putene, skulderputene, så irriterer det. Nei, føler den ikke, så håper jeg bedre når jeg går ned i vekt. Så vi kjører bare på neste antrekk. Jeg gidder ikke å vise den engang. Bare ikke. Over huet. Jeg går til neste hvis jeg får den opp. Det har stoppet å finne meg, så jeg håper at du fikk med siste delen. Ja. Altså, denne var stor. Altså, skikkelig stor og deilig. Jeg tror jeg må kjøpe mer denne, altså. Den var så god. Den kan jeg også bruke til vinteren. Digga disse klærne. Jeg visste jeg kom til å digge dem, men jeg ser ikke hvor mye jeg kom til å digge dem. Da er det en set som jeg tenkte å vise igjen, som... med genser og bukse. Så bare... Så du får se her på først. Så da er det etterpå. Sånn. Her er bukse og genser. Genser var stor. Veldig mye inni. Med en liten lomme i dessverre. Jeg tror det skulle være en sånn stor lomme som går sånn. Men det var det ikke. Og så er det... en sånn snor. Au! Greier her. Buksa. Det er snorgreiene. Inni her. Noe som er veldig rart. Men veldig myk og deilig og passiv, og jeg kan til å ha på over magen. Jeg tror at det føles som at den ikke kan passe. Men... For at den ser så veldig trang ut, liksom, uten livet. Men så får den over rumpa, og jeg har ikke en liten rumpa, liksom. Så når jeg får den over rumpa, så vrir den seg opp, sier. Da kan jeg begynne å strekke her. Den blir ikke så veldig stort, men... Men det er plass til meg jo litt tid, liksom. Så den er større enn jeg trodde den jeg var. Når jeg var. Så dette var det. Og nå til siste buksa. Sånn, her er buksa. Jeg skal bare ta ned karmen også, så du ser bare buksa med ansiktet mitt. Dette var siste katt. Men den er liksom stor nede på beinet, men ute
utrolig, så var den veldig fin. Bare har en genser over, så det er ikke mange synes. Men det er sånn den ser ut. Den var også veldig myk egentlig. Så det var det. Jeg trenger ikke kjøpe mer bukser, men bukser så trenger jeg litt større på grunn av først den her og den. Så jeg venter litt før den skal gå ned rett, så jeg prøver å unngå å kjøpe så mye klær. Så jeg og har ikke kjøpt en hel eske full av klær. Men det var det. Nå har jeg pass over om å fortsette å gjøre utføre OCD-en mer. Jeg skal bare ta meg en dopasse. Så skal jeg utføre OCD-en mer. Og så begynner jeg middag, og så begynner dere redigering av video første gang på nesten en måned. For nå har jeg skikkelig motivasjon. Jeg har sliten depresjon sagt. Så motivasjonen der, motivasjonen har ikke vært der. Men jeg har startet med tabletter. Jeg kommer til å bli statist. Jeg får hjelp med OCD-en. Så innen en måned så forhåpentligvis har jeg OCD på annen måte. Eller takler OCD på annen måte. Jeg bruker Sparks. Jeg søker jobber, og jeg fokuserer veldig på meg selv, og jeg skal tenke til å få fagbrev, ta fagbrev, så fullfører jeg skolen. Så jeg har det veldig godt. Så jeg er endelig motivert til å gjøre det. Så nå er jeg kald, men jeg er svettig, så jeg sier ha det, og så går jeg på do. Ta vare på andre. Mwah, mwah, mwah.